La meg se på highlighten. 7200 XP, vil skrive meg. 7070, faen det greit med XP. Livet det gamet? Nei? Nei. Hva faen løper nå? Åh, back to 700. Ok, hva jeg skulle sjekke? Jo, highlights. Farah. Hvis jeg ikke ser ferdig. Jeg bare ser på highlighten min. Ja, jeg må sjekke highlighten min nå. Nei, jeg fikk ingen highlight. Lull. Men jeg gjorde det. Jeg fikk ganske mye damage og kills og ting av han. Jeg skjønner, jeg dreper to stykker, og så får jeg to environmental kills. Det er nice. Og så emote etterpå. Even better. Har du lyst til å se den, eller? Må det. Den er pretty amazing.